er vi i Søgne på Tinsjøen Disc Golf Bar, som kommer til å være runde 3/finalen for Battle of Agder. Så nå står vi på hull 1, som er temmelig forandret i forhold til mange andre husker. Så nå er det mer straight cast, dobbeltmando, så du må gjennom. Ja. En mer krevende birdie enn det det var før. Så etter min mening en forbedring. Ja. Så nå skal vi gjennom alle 20 huller. For det er 9B og 9C. Gjennom alle på denne runden her. Og så på å vise banen da. Her kjører vi. Skikkelig på. All asfalt er OB. Lander du OB på første gass fra 10, så er det rett til dropzone, det skal vi vise etterpå. Ellers er det et temmelig all-right hull. Du har mulighet for å gå lav. Backen høyre er nice. Du har mulighet for å gå high, du har mulighet for å gå forehand. Alt mulig er mulig på dette hullet. Så her kan man velge litt fritt, men jeg liker high score. Her er dropzone. Ikke så lett å se på grunn av snø, men dropzone er her. Sånn at du får rett linje på kurv. 30 meter ish. Ok, hull 3. Ikke det vanskeligste hullet, men her går mange, mange går for mye som er det her. Det er ikke så langt, men det spilles som en hazardøy. Så det betyr at du må lande inni øyet for å ligge god. Også, men hvis du lander utenfor, så spiller du fra der du lander med straffekast. Så hvis du lander utenfor etter første kastet, så kaster du fra der den ligger, og det, da betyr det at du kaster tredje kastet derifra. Lander du inni etter på første kastet, så putter du for 2 da. Så hvis hvis ikke alle kjører det, så send meg melding, så kan jeg forklare det mer. Hull 4, kanskje det tøffeste hullet under hele turneringen. Kanskje det tøffeste hullet på Sørlandet. Det er et fantastisk hull i hvert fall. Enkelmando, må til høyre på enkelmando rett ved 10. Vi kan tære for da, 10 er egentlig der. Men litt mye snø, det får bare være. Men temmelig høyt oppå, skal du rett frem 120 meter. Ganske høyt opp. Og så kommer du rundt en sving hvor du skal 70-80 meter venstre oppover. Hvor du vil kanskje ha mulig for en putt. Så ja. Så vi kjører en liten gøy konkurranse på den nå. Alle birdies der får en liten ekstra premie. Hva det er, det vet ikke jeg enda. Men alle birdies kommer til meg til sekretariatet under turneringen etter runda. Og sier fra å vise meg på Metrix eller etter og sånn. Og så får du en premie. Så da kjører vi.
Hull 5. Et ganske allreit hull. Veldig fint hull. Klart nedover hvor kurva står oppe en liten fjellknaus. Ikke noe hokus pokus her. Det står vannvann litt ned til høyre i gropa. Det er ikke OB, det spilles som Cash Water, så ja, da du bare tar deg der, trekker den bakover i forhold til kurv, til du står tørr. Eller så kan du velge å stå i vannet, det er opp til deg selv. Det er på samme gruppa, eller jeg selv da. Jeg finner den der ute. Så, eller 70 meter. Er ikke noe greit. Det er faen rett ned. Og så er det mange trær å treffe. Funker det? Ok, hull 6. Ikke noe spesielt med dette. Jeg ser det er et godt stykke opp til kurv. Må lande av for å få birdien. Men ikke noe fokus. Rett fram, litt oppover. 100, ja. Hullet er 85, men kanskje spilles som 110-120. Ikke noe mannen er fjernet, så det er ingenting. Bare spiller det enkelt og greit. Ok, hull 7, 73 meter, par 3, ikke noe special greier. Eneste er det går OB på hele venstre sida, langs hele fjellkanten og bak jobb. Har du en all right forehand på å være høyrent, så burde ikke hullet være det fanteligste du kommer til. Men det er mye trær du kan treffe. Så her gjelder det egentlig bare hodet kaldt, og ikke noe store feil. Hull 8. Ganske trangt hull, men du har mange muligheter. Mange velger å gå svær flex rundt og inn. Noen går bare rett fra, noen går forward flex. Alt er mulig her. Eneste som er på dette hullet er at OB på hull 7 gjelder her også. Og den er, teorien så er ikke den de spiller egentlig, men man vet jo aldri noen andre her. Så, å spille dette hullet, greit som mulig, er egentlig bare rolig. Fast, rett frem i gapen og bare falle rolig inn. Hull 9. Slagt oppover, trippelmann da. Ja. Ikke noe verre enn det, den trippelmann da, rett opp. Et helt og rett hull. Dropzone er nede mye på høyre side, det som viser vi etterpå. Her er det liksom, så lenge du ikke bommer trippelmann da, så kan det egentlig gå noe særlig galt. Bare hold dere innenfor. No marking. Ok, da skal vi ta og filme fra å gå fra hull 9 til 9B, for som vi har erfart før og mange andre, så er det veldig forvirrende å komme seg til hull 9B, så for å gjøre enklest mulig for folk,
så at de ikke har noe å skylde på om de ikke finner fram, så skal vi lage retninger. Folket, det er ikke verre. 9B. Ikke noe... Det er ganske kult hull, egentlig. Ikke noe over eller noen ting. Greit hull, det er ikke noe å tenke på. Eneste, vi vil ikke lande kort på veggen som er der. Da får du det veldig vanskelig. Du vil ikke havne for langt over høven. Da får du det enda verre. Så... Det er kanskje perfekt for å ligge bra. Akkurat som dette. Ok, det var nesten da. Ja. 9C. Et... diskutabelt hull. Det er Ove på... På overgrustid, som går rundt på høyre siden og rundt på. Men det er jo et veldig enkelt hull, det er bare å kaste rett fram. Enkleste som finnes. Det er bare å kaste rett fram, enkleste som finnes. Ok, bare kaste rett fra, enkleste som finnes, sånn dette. Ok, rett fra er bullshit. Det er bare nok. Det er bare ikke en hummel. Når ikke engang av kjøret vet hva han gjør her, da er det tilt. I'll take it. Tilt. Tilt is the shit. Tilt birdie. Hull 10. 110 meter. Ove hele venstre høyre sida. Inn altså i vanndammen i myra. Går du Ove på første, så er det rett til dropzone. Den ligger på høy venstre, det skal vi vise etterpå. Man kan velge å gå direkte fra 10 til dropzone hvis man ønsker det. Men anbefaler egentlig bare å kaste en heist ned til venstre da. Men her har du mulighet for alt mulig. Straight, heist, anheist, flex, alt. Jeg velger å gå en T-bird 3. Bare rett frem og bare la den gjøre jobben sin. Akkurat som det. Her er dropzone, hvis folk ønsker å gå her. Herfra er det vanlige OB-regler. OB-en gjelder fortsatt. 40 meter kanskje. Det er ikke så langt. Piece of cake. Ok, hull 11. Ikke noe hokus pokus. Det eneste er Mando på Fura. Til venstre for den. Her er en mulighet til å spille for birdie, men det er en vanskelig birdie, så de fleste kommer til å få par her. Ja. Her gjelder det egentlig bare ikke å gjøre feil med å bombe mandor. Holder seg god. Hvordan er det så mye trær i der? Ok, all in. Short. Hull 12. Ikke noe
Ikke noe Mando, ikke noe OB, ingenting. Helt, se, helt naturlig hull. Synes jeg deilig. Hullet spilles som en slags S-kurve, hvor du først hardt til venstre, og så dra litt til venstre, og så hardt inn til høyre. Par 4. Ikke den vanskeligste birdien for de som har en 80-90 meters lengde, så burde det være fin mulighet for få birdie. Men med de som kaster 140-150 og blir veldig grådig, så er det fort for at de kan banke på en bogey. Så det er altså et fint og allerede hull. Hull 13, et temmelig vanskelig og krevende hull. Rett frem med en venstre kurve, vil gjerne helst bli bort noe til flatt, hvor hauser rundt svinger, og så blir det flatt og går rett frem. Birdien her er vanskelig, dobbogen her er veldig lett, så her gjelder det å holde hodet kaldt og ikke finne så mye rundt. Ingenting er oppe eller mandel eller noen ting, det går en back midt inne der. Nå er han ikke der, men hvis han er der under turneringen, så bare trekk opp til ene siden, en meter opp til ene siden. Så kjører vi! Hull 14. Par 4. 130 meter, ikke lengst hullet. Men det spilles så akkurat som en omvei på en måte. Du må kaste over myra, lande i godt område. Og så etter det så er det en dobbeltmando inn i gapen rett frem, og så opp til venstre til kurv. Så øy og dobbeltmando kan bli bedre. Om du ikke ønsker å kaste fra 10, så er det selvsagt lov å gå rett til dropzone, den ligger rett frem, så vi skal vise den etterpå. Men det du la her, så for de som går så langt, så har de mulighet for eagle, men ikke lett. Birden er mulighet, men den er heller ikke lett. Dette du la her, så handler alt handler om placement. Så det gjelder å legge seg riktig for å kunne spille hullet bra. Hull 15, veldig dønn rett, OB på venstre sida. OB'en her er samme OB-linja som er på hull 7, så du har hull 7 oppe der, og så er det OB-linja til den som er OB-linja til her på venstre sida. Ikke noe mando her lenger, så for de som har arm, så er det mulighet for high. Du har rett linje. Jeg går selvsagt til heisen fordi jeg kan. Det er det letteste. Parked! No marking! Hull 16. Etter min mening, kuleste hullet på banen. Jeg elsker det. Mitt favoritthull, klart. Par 3, ikke noe OB eller noen ting. Rett frem, og så en rolig høyre kurve med straight avslutning. Her er mulighet for å gå type fair driver, mid-rate. Noen går putter til meg, det er en ganske bøster, men muligheten er der. Disse dreier forehand, alt er mulig her.
Men jeg vil si at en straight midrace med litt høyere flyt med rett avslutning er kastet her da. Så jeg kjører min elskede MD, for den er helt effekt her. Nei! Jeg var perfekt! Hull 17, ganske kort hull, men teknisk hull. Har du en, er du høyere enn dame foran, så er det spillet her. Ved kurv på en side går den skrent langt ned, så du vil ikke ned der, derfor er det fordelen med foran. Asfalten på stien som går på nedsida, på den over så er det OB. Ellers er det ikke noe mer enn det, annet enn at, at jeg anbefaler ikke å havne ned i skrenten. Almost! Siste hullet under Better Valder, hull 18. Obøy, inn på rundkjøringen i... Ja, der ute. Dropzone ved bom-selta, den står ved bæra på høyre siden der, cirka. Ja. Asfalt er Obøy. Går en... Hvis snøen er borte, så går det en sånn, hva er det kaller det? Sånn der, det er en sånn steiner rundt i hvert fall. De markerer OB-linja, så hvis du ligger inntil, hvis steinen ligger her og ligger inntil sånn, så er det ikke god. Du må ha noe av disse som ligger over gresskanten for å ligge god. Ja. Hvis det skulle være i tvil, så ville meg og Roger stå på parkeringsplassen her under resepsjonen eller på banen, så er det jo eventuelt bare å spørre hvis mulighet. Hvis ikke, spiller dere to versjoner, at en spiller han som god, og versjon 2 du spiller han som OB. Og så kommer dere til sekretariatet etterpå, og så avgjør om han var god eller ei. Ja, og så tar bildet da, sånn at man kan se. Ellers er det ikke noe slag greier. Det er ikke så rolig kast. Jeg kan til og med gjøre det uten å se.